Gud hadde ikke latt det regne på jorden. Det var ingen mennesker til å dyrke den. Men en kilde kom opp av jorden og vannet hele jordens overflate. Da formet Herren Gud mennesket av støv fra jorden. Han blåste livspust i nesen på dem, og mennesket ble en levende skapning. Herren Gud plantet i gammel tid en hage i Eden. Der satt han mennesket han hadde formet. Herren Gud lot alle slags trær vokse opp av jorden, forlokkende å se på og gode å spise av. Og midt i hagen livets tre, og tre etter kunnskap, om godt og ondt. Og så fra pinsedag til apostelgjerninger. Det står i skrevet i apostelgjerninger. Da pinsedagen kom, var alle samlet på et sted. Plutselig lød det fra himmelen, som når en kraftig vind blåser. Og lyden fylte hele huset hvor de satt. Tunger som an en ild viste seg for dem, delte seg og satte seg på hver enkelt av dem. Da ble de alle fylt av den hellige ånd, og de begynte å tale på andre språker, etter som ånden ga dem på forsynet. I Jerusalem bodde det fromme jøder fra alle folkeslag. Under himmelen, en stor folkemengde stimlet sammen da de hørte denne lyden, og det ble en stor forvirring, for hver enkelt hørte sin egen morsmål bli kalt. Forskrenke og forundre spurte de, er det ikke galileere alle disse som taler? Hvordan kan de hver enkelt av oss høre sin egen morsmål? Vi partere og mødre og elemitter, folk som bor i Mesopotamia, Judea og Kappadokia, og Pontus og Asia, Frygia og Pamfylia, og Egypt, Olivia og Rode mot Kyrene, og innflyttere fra Roma, jøder og proselytter, kretere og arabere, og vi hører den tale på Gud, og et stort verk på våre egne tungemål. Slik lyder Herrens ord. Og da synger vi apostlene satt i Jerusalem. Du var flink.